God morgen, kjære landsmøte. Takk for i går kveld. Herlighet, så mange vi Fantastisk, altså. Jeg skal starte med å fortelle en sann historie fra en av disse ikke-robuste kommunene, altså en av de 94 kommunene her i landet som har mindre enn 2000 innbyggere. Det handler om Gamle Oddvar. Gamle Oddvar en oppegående mann som litt opp i åra, som hadde fått gjort en øyeoperasjon for ikke så lenge siden. Og den hadde gått fint. Men så var det sånn at han måtte dryppe øya tre ganger om dagen etter den operasjonen, og det var litt sånn vanskelig å få til, så han trengte hjelp til det. Og så har Oddvar en sønn som bor i byen, langt unna, og han syntes det var veldig vanskelig å vite hvordan han skulle hjelpe faren sin med det her. Syntes det var veldig vanskelig. Og grua seg veldig til å ta kontakt med kommunen for å prøve å finne en løsning og få en hjemmehjelp som kunne komme innom og hjelpe han tre ganger om dagen. For hvis han skulle ta kontakt med sin kommune, Oslo, så måtte han gjennom en svær mølle bestille, altså det måtte gjøres et vedtak om tjeneste, ikke sant? Det var veldig komplisert å få til. Så han grua seg for den telefonen. Til slutt så ringte han kommunen, kom til dama på sentralbordet, forklarte situasjonen, og så sa hun dama på sentralbordet, du bare hold han litt rann. Nå ser jeg at Oddrun på vei ut døra. Du, Oddrun, kan ikke du stoppe opp hos Oddvar og så dryppe øya hans? Jo da, det skal jeg ordne. Da får jeg sikkert en kopp kaffe på vei nå, sa Oddrun. Det utrolig robust. Og den historien... Og den historien illustrerer et nøtteskal hvilke smådriftsfordeler og fellesskap Senterpartiet snakker om. Jeg skal introdusere halvparten av dette dokumentet som heter Gode nærmiljø. Arbeidet har vært delt i to mellom meg og Ola. Og den delen som jeg har hatt ansvar for tar utgangspunkt i Senterpartiets grunntanke om at alle gode samfunn bygges nedenfra. Desentralisering, dere, handler om nærhet, om likeverd, og kort avstand mellom Jørgen Hattemaker og Kong Salomon. Og det her ikke virkelighetsfjern politisk teori, det handler om håndfaste kamper som dere tar ut i kommunen deres hver eneste dag. Det handler om kampen for grendeskolen, for det lokale kulturlaget, for idrettslaget, for nærpoliti, for akuttberedskap, for en oversiktlig kommune. Fellesskap forutsetter identitet, og fellesskap forutsetter nærhet. Kort sagt, fellesskap forutsetter at folk treffer folk på tvers av sosiale eller kulturelle lag. Og jo større vi organiserer oss, jo vanskeligere det å få til de gode fellesskapene som vi setter pris på. Og det har en pris, også i kroner og øre. Og den prisen kalles tap av smådriftsfordeler. For Senterpartiet så handler små enheter først og fremst om hvordan gode lokalsamfunn skal se ut. Norge et annerledesland, og da tenker ikke jeg på at vi har sagt nei til EU tre ganger, eller at vi har tilfeldigvis har funnet olje på utsida av kysten vår. Vi annerledes fordi vi har en ekstremt høy grad av sosial tillit mellom folk. Forskerne kaller det sosial kapital. Og sosial kapital, det gull verdt for et samfunn. For det det lime mellom folk som gjør at institusjoner fungerer, at folk har tillit til politiet, at det liten korrupsjon, rett og slett at samfunnet funker sånn noenlunde knirkefritt. Og i et samfunn med mye sosial kapital, der det hverken markedet eller staten som regjerer. Der tar folk ansvar når det gjelder. Det var det vi så når Lærdal brant. Folk som stilte opp. Og det ingen selvfølge. Det en konsekvens av hva slags lokalsamfunn vi har skapt. Og det god beredskap i sterke fellesskap. I Norge har vi små forskjeller. Det en viktig kvalitet ved samfunnet vårt, og det har formet oss. Men det sterke drivkrefter som trekker i en annen retning. Noen tror kanskje at jevn inntektsfordeling sånn naturgitt i Norge og i Norden. Det det selvfølgelig ikke. Sverige et av de landene hvor forskjellene har økt mest de siste 20 årene. Og en viktig grunn til det at de har privatisert skolen. I Norge har vi valgt å satse på fellesskapsskolen. Det reduserer sosial ulikhet. Men
Den blå-blå regjeringen har satt en annen kurs, en kurs for større forskjeller. Mer privatisering av tjenester, skattelettelser til de som har mest fra før. Til og med Finansdepartementet bekrefter at regjeringens politikk gir økte ulikheter i Norge. I fjor så gikk PST-sjefen ut og sa at terrortrusselen i Norge har blitt høyere. Og så sa hun, og nå siterer jeg, Når vi ikke klarer å fange opp disse personene ute i kommunene, på skolene, på arbeidsplassene, da har vi mislykkes som samfunn, sa PST-sjefen. Og justisministeren da, sa det samme. Han sa, det vi som samfunn, som skoler og nærmiljøer, som ikke har fått til denne oppgaven skikkelig. Ja, jeg helt enig. Den forebyggingen skjer i nærmiljøene. Men når justistoppene roper etter forebygging i nærmiljøet, så gjør de samtidig sitt aller beste for å bygge ned og sentralisere seg bort fra de oversiktlige enhetene som må til for å drive sånn forebygging. Jeg flyttet til Enebakk. Og det var for det at jeg ville bo i en bygd som var oversiktlig, og der folk var på hils, og der ordføreren har åpen dør. Og så ville jeg at unga mine skulle vokse opp et sted der det fantes folk av alle slag. Og lære seg å være sammen med folk av alle slag. Enten det er unga til direktøren, eller uføretrygda, eller flyktningen, eller bonden. Jeg ville rett og slett at unga mine skulle plante hjertet sitt i en jord som ga dem trygghet og identitet. Der de blir sett, og der de lærer seg å respektere mangfold. For det er mange som helt feilaktig hevder at mangfold finner man bare i store byer, og ikke på bygda. Jeg mener faktisk det tvert imot det. I store samfunn, der har man muligheten til å flokke seg sammen i grupper, og være sammen med dem som man ligner mest. Vi bor på vestsida fordi vi ikke identifiserer oss med dem på østsida og omvendt. Og så velger vi fritidsaktiviteter og nærmiljø utifra hvem vi ønsker å omgås. Det blir ikke mangfold av det, vet du. Det blir i hvert fall ikke integrering. Derfor så har vi i dette dokumentet via plass til hvordan vi som politikere bedre kan legge til rette for fellesskap på tvers. Alle flyktninger, innvandrere og andre innflyttere som kommer til et lokalsamfunn må få møte frivilligheten som finnes lokalt. Vi foreslår en frivillighetspakke, konkrete forslag til hvordan vi kan hjelpe frivilligheten lokalt. For eksempel gratis utlån av lokaler, utstyrsbanker og så videre. Integrering av alle er nødvendig for å skape gode lokalsamfunn. Ungdomsråd, eldreråd, råd for funksjonshemmede i kommunene, de kan oppnå mye mer hvis de samarbeider enn hvis de jobber i siloer. Og en annen ting, når vi planlegger arealer ute i kommunene, enten det er offentlig bygg eller boligkompleks eller uterom, hvordan kan vi planlegge for bedre fellesskap? Så bygdehuset blir ikke satt opp på dugnad lenger. Hvordan kan vi designe bygda og byen for gode fellesskap? Planlegger kommunene for fellesrom og allmenning når man lager boligkomplekser eller offentlige bygg? Altså, i dag så er det jo sånn at mye av den sosiale omgangen har blitt flyttet til kjøpesentra. Det har til og med gått så langt at man måtte kjøpesentre for å møte presten. Han har stand på Ski Storsenter. Og nå står vi da midt oppe i en kommunereform som regjeringen i sin visdom har bestemt seg for å kalle en demokratireform. Men det virker som om Sanner og Co. bare har omsorg for folkestyrets ve og vel i de små kommunene, for det snakker han veldig mye om. Folkestyret i de største kommunene våre, det snakker han ikke om i det hele tatt. I Groruddalen bor det 130 000 mennesker. Men Groruddalen har altså ikke politikere som styrer sine egne tjenester eller budsjetter eller egne ansatte. Og bydelsutvalget i Oslo, oppgavene deres begrenser seg i stor grad til å være høringsorgan for byrådet. Morten Edvardsen fra Oslo, hvor er du, Morten? Han fortalte meg et eksempel i går kveld. Sist han var på bydelsutvalgsmøte på Grünerløkka, da hadde de en hel haug med saker.
Den eneste saken de ikke var høringsorgan på, som de fikk lov til å beslutte selv, det var hva den der trappa nede ved studentsiloen skulle hete. Laksetrappa, var det det? Det skulle de få lov til å bestemme. Det I norske storbyer at utfordringen med lokaldemokrati størst. Det ingen grunn til at vi skal ha det sånn. Og nei, det ikke nødvendig å anbefale å dele opp Oslo I primærkommuner for å gi innbyggerne reelt lokalt folkestyre. Og bare så det jeg har sagt, det var en spissformulering for å få lov til å snakke med media I Oslo-regionen for en gangs skyld. Og det lyktes vi med. Men bydelene må få større handlefrihet I måten de gjennomfører oppgaver på, og de må få bestemme mer. I Bergen står det enda verre til enn I Oslo. Der hele bydelsordningen fjernet. I Bergen så det sånn at 67 folkevalgte politikere står ansvarlig for 260 000 innbyggere. Det et stort demokratisk underskudd. Det burde Sanners lokaldemokratireform handle om. Så jeg håper landsmøtet benytter anledningen til å gjøre vedtak og vise omsorg for det demokratiske underskuddet I norske storbyer. Det jeg kaller småskala fordeler, det kaller andre romantifisering. Men et samfunn skal ikke bare være kaldt og effektivt. Det skal ha varme, og det skal være koblet til sin egen historie. Det skal ha røtter og vinger. I dag så vi farlig nær ved å kutte over de røttene. Det kanskje det som skjer når en hel nasjon blir oljebarn. Vi tar oljefondet for gitt, og så tror vi at det står der som fjell under føttene våre, og anser det som en selvfølge at vi kan kjøpe alt vi trenger. Rikdommen har forandret nordmenn, og ikke til det bedre. Men da vil jeg at Senterpartiet skal være den jordnære røsten, som tør å si at det ikke alt som vokser til himmels, og at et sted på veien så mister vi noen av de kvalitetene ved landet vårt som aller mest dyrbart. Fellesskapet, likeverdet og forvalteransvaret. Senterpartiets politikk handler om å forbedre det som verdt å bevare. Vi forvalter kanskje verdens beste land å bo I, men det vi aller mest glad I ved det landet, det står under sterkt press I dag. Jeg skal avslutte med et dikt om fellesskap som skrevet av Jan Magnus Bruheim. Det skal dere få med dere nå på morgenkvisten. Å leve for seg selv armodsliv å leve. Å geve av si overflod, det ikke å geve. Trygg hver den som feste finn, hver fugl vil søke reire. Å være til mye, men å høre til meire. Takk for meg.